Yo, halla! Hjertelig velkommen til Opp eller ned-leken. Det er da et spill som jeg ikke har hatt på kanalen min på utrolig lang, og jeg vet det er noe av dere har digget. Nå er ikke jeg tom for luft her. Men i alle fall, høyre eller ned-leken handler om at du har et tema, og skal gjette om et nytt tema har høyere eller lavere Google-søk da. Så dette er da basert på global månedsøk fra Google i 2016. Men da, i alle fall, tar vi og kjører på. Så klikker på Playday, og har vi Narcotics Anonymous. Og så har vi Outswitch, og den har også Narcotics Anonymous. Har 1 million søkt i måneden, og Outswitch har garantert mer. Det har den så opptatt ikke, nei. Og der, sånn går i alle fall leken. Så nå fikk du i alle fall en liten smakebit på det, for i alle fall å si det sånn. Så da, har Reddit har 13 millioner, og fy flate og kraft. Macaroni and cheese dinner har ikke mer søk enn Reddit. Det er jeg så 100 000% sikker på. Jeg har ikke engang Reddit selv engang her. Men Chinese New Year, når egentlig det? Jeg aner ikke, men det må være flere stykker som søker på Chinese New Year enn macaroni and cheese dinner liksom på Google. Hallo, folk er ikke helt skutt tøve heller. Men Slackline, vet ikke jeg om det er så mange som søker på heller. Det kan godt være, og det er det faktisk sikkert ikke. 50 000 søkere cirka. Visa må vel ha mer, det er sikkert mange som har problemer med Visa i måneden nå. Tunisia, jeg forestiller meg egentlig ikke at Tunisia har flere søk enn Visa, egentlig ikke. Og det har han heller ikke. Å, da er vi oppe i 5 poeng, det er super nice. Kitty Gonovese, i alle dager, hva er en Kitty Gonovese, eller hvem er det? Da går vi over til Google og søker. Det er sikkert derfor Kitty har søk for død. Det er sikkert en artist, eller en... Who was stabbed to death, faktisk. Who was stabbed to death? Ja, neighborhood, queen. Men hva er jeg for noe? Det er det jeg finner ut. Ok, jeg fant ikke ut på hvem Kitty Gunnovese er. Men du har sikkert ikke mer søk enn Tunisia. 74 000. Hvem er egentlig det her som har så mye Chelsea Manning? Vet jeg ikke, men jeg føler at den har mer søk. Og det har den også. Nå er vi på 7 poeng, altså. Seriøst, 7 poeng. Å, fy flate. Houston, Texas, Texans, må ha mer. Nesten over 500 000. Å, fy flate. Visa har uttatt 1 million. Der kommer vi tilbake til Visa. Hvorfor kommer vi egentlig der? Andrew the Giant har sikkert ikke mer der. Han er sikkert superhøy. Han må jeg se. Han her må jeg se. Hvor høy er det? Hvor høy er giganten her? Andre the Giant. Fy flate. Ok, det er... Er det en Giant, eller er det ikke? Her har vi Hulk Hogan og the Giant. Ok, så det er en wrestler-kiss, altså. Fy flate hvor svær han er. Fy flate, han ser ut som et beast jo kissen der. WaterAid må vel ha mer enn en kjempe. Det er faktisk ikke, eller ikke, men faktisk 10 poeng. Det er kjempebra, utrolig bra. You scored 10, you're really good at this. Let us score in the top, 10%. Share it and show your friends how it's done. Det skal ta i øvelse for 10 ganger til. Men vi prøver i alle fall, vi kjører på med en ny igjen. Har vi HIV, og så har vi Chris Jericho. Har ikke mer søkere enn HIV. Ikke i det hele tatt. Sikkert 1000 ungdommer som må ha en oppgave å søke på HIV hver eneste fucking måned. Goldman Sachs har garantert mer søk enn det. Indie har garantert mer søk enn det. Det har den heller ikke. Kan ikke de ta med egentlig sånne ting som alt som jeg vet da, for eksempel sånn Aston Martin, for eksempel. Hvem gjør det? For det vet jo alt hvem er, ikke sant? Eller Dior, for eksempel. Dior må jo ha mer søkere enn Aston Martin. Det hadde han heller ikke, nei. Hva skjer egentlig med verden i dag? Putin har 1 million. Triathlon har ikke mer enn 1 million søk. Det tyder jeg på. Det er ikke så mange som driver med triathlon. New England's Patriots har ikke mer søk enn det. Det har han. Fy flate også. Det er det så mange som tror de skal få livet sitt i suksess, eller? Da er det. 12 years a slave, 301 000, sexual transmitted infections. Hvem er det som egentlig søker på dere der på Google egentlig? Hva feiler folk? Michael Bay har sikkert. He's my bae. Die Hard. Åh, Die Hard, vet du, jeg elsker Die Hard. Die Hard er seriøst en min favorittfilma. De er så jævlig bra. Heroin, det søker i hvert fall jeg. I hvert fall mange på i måneden, så det må jeg i hvert fall ha høyere. Hvis ikke så blir jeg litt sur. Det har vært helt tikk faktisk, så det er mange nok som søker på heroin. Sikkert halvparten av det her for meg. Maroon 5 er også et jævlig bra band. Jeg digger Adam Levine. A Clockwork Orange har ikke mer. Vet du, det er rolig det der, altså. Jeg vet jo absolutt alt sammen. Abortion, det føler jeg ikke har. Oi, du har faktisk ekstremt mange søker. Ja, The Glass Castle.
har ikke mer enn det der. Bugs Bunny har sikkert mer. Ja, tulla. Nå trykker jeg på feil, sikkert. Men vi går til, det er jo super nice. Det er for flastig hvor flink jeg har blitt på det her. Herregud, jeg har blitt super flink på det her da. Ableton, den ser ut som en sånn bossmans fashion. Jeg vet ikke hva det der er, men ser ut som en racerbilsjåfør. Paragliding har sikkert mer søk enn... Nei, det hadde den heller ikke. Ikke helt tatt. Men David Copperfield, verdens beste, the greatest illness of all time, men marker. Men Usher har sikkert mye mer søk enn det er nå. Det er David Copperfield, og er egentlig fortsatt ganske gammel, nytt. Kalais Jungle har jeg aldri hørt om, har ikke Mohammed søk. Duran har sikkert mer søk enn det der. Siden, hvem er som søker på Kalais Jungle? Epilepsi har sikkert mer også. Jævlig bra investasjon egentlig på det. Michael Bay, that's my bay, selvfølgelig. Han hadde ikke mer søk enn Epilepsi. Hadde han ikke. Jeg bare tror jeg skal bare trekke tilbake dere da, at jeg var flink på det her, ja. Fy flate, jeg suger egentlig. SeaWorld, Chicago Cubs. Fy flate, hva er Chicago Cubs egentlig? Fy flate. Det var nice, ass. Ikke mer, nei, hvorfor se? Hvorfor trykker jeg på higher på John Lennon? Selvfølgelig har ikke John Lennon høyere enn Chicago Cubs. Nå, altså, jeg er bare så dum. Lalaland, har Lalaland egentlig mer enn å finne meg i fond? Det hadde jeg ikke deg. Jim Brown, og med Hitchhiker's Guide to the Galaxy. Den hørte som en jævlig kjedelig bok. Og det her er noe som ingen vet. Hva er egentlig det der for noe? Duran hadde jo mer enn det der. Hva hadde sånn blitt kommet med 301.000 søk. Det er sykt, altså. Boxing. Garantert mer. Det må jo ha det 1,5 million nå. Child Labor har ikke mer enn det. Det er trist at ikke den ikke mer, altså. The Great Dane. Vet jeg ikke hva det er, men jeg må ha mer søk enn Child Labor. For Child Labor er så lite. Og der har vi scoren igjen. Så det er ganske middelt for å si det sånn. Men nå skal vi ta det til et nytt nivå. Nå skal vi virkelig ta og kjøre på. Flamengo har ikke mer enn BMX. Det er jeg sikker på. Ikke, hvem i helse ikke jeg egentlig søker mer på BMX enn en fotballag. Bingo, håper jeg virkelig ikke. Vær snill. Hvorfor har Bing 13 over 13 millioner søker? Det er så dårlig. Bing suger jo. Shooting, Mother's Day. Mother's Day har ikke mer enn det her. Fy flate, hvorfor har den det? Det er jo ikke mammadag hver jævla måned da. Jaguar E-Type og Madonna. Madonna har mer, sikkert 1 million da. 2 millioner, nesten 2,5 million. Amnesty har ikke mer. Nei, det var akkurat det jeg trodde. Bee Gees. Ja, Bee Gees, endelig. Yes, jeg elsker Bee Gees. Bee Gees har mer, det har han. Hvis ikke så ble jeg ganske leve. For jeg elsker Bee Gees. Bee Gees er seriøs. My bae. Christopher Columbus har sikkert mer søk enn det der av, det har han heller ikke. Hvorfor kan han ikke... Nei, vet du, tulla. Birgis må være først, det der går ikke. Birgis er toppen. Capitalism, the OC, the O, California, G-mal, fuck. Pythagoras, Pythagoras, jeg husker det. Du, jeg hater deg, Pythagoras, du sug dritt, ass. Pan's Labyrinth, den filmen husker jeg at jeg så absolutt. Den husker jeg, en stygg film. Det handler om en borgerkrig i Spania. Ekstremt hæslig og rar film egentlig. Reggae har garantert høyere søk enn egentlig Fans Labyrinth. Xbox One har over 5 millioner søk, ja. Var sikker på det. Men det ble også ikke mer enn 5 millioner søk. Det nekter jeg, tror. Samme Visa hadde 1,5 million. Nå har vi gått gjennom Visa 3 ganger, altså. Human Rights har ikke mer enn 1,5 million. Men det er ok. Leo Tolstoy har sikkert mer søk enn Human Rights. Det har den ikke, nei. Han har ikke mer søk enn Human Rights. Ok, vi kjører på med den siste her. Gjør vi da, Jidaism har 165.000. Superbowl har sikkert høyere enn det, 1,5 million. Superbowl er jo faktisk populært også. Soul System har ikke mer enn det. Men det er sjokkert, altså. Jeg ser jo sjokkert over egentlig på hvor mange som søker på solarsystemet. Men der, nå skjønner jeg det at jeg orker ikke det mer. Fy flate. For noe dårlig egentlig. Ja, hva skal jeg si egentlig? Dette var jo... det var noe blandet greier, skal jeg vel si egentlig. Det var ganske, slutt ut ganske morsomt, men det var jo forståelig egentlig ikke. Ja, det var kjempe morsomt. Det var dritmorsomt å spille Higher and Lower med høyere lavere. Litt kjedelig lenge med meg, kan jeg si. Men i alle fall, hvis du likte videoen, så gjerne legge en tommel opp, gjerne kommentere, gjerne abonner, så får du ha en fantastisk fin dag videre, så snakkes vi i overmorgen med en ny video. Ok, ha det bra.